Kom igjen, Petter! Du leder med 3 sekunder! Når alle har passert 2,5, så leder du! Men det er jævlig tett! Da er jeg nervøs nå. Nummer 14, Petter! Nå må du faen meg våkne, da! Helvete! Faen, altså. Kom igjen, Petter! Må du gå over høttfeltet, da! Faen, altså. Du er dårlig. Men Petter! Må du gå, da! Faen! I all elendigheter så ser det faktisk ut som at vi kan kjempe om en pallplass. Eller tar jeg fullstendig feil? Nei! Han parkert ute her. Og kjør den siste bakken! Da tar du mange plasser! Kom igjen! Ja, det var en tydelig irritert trener langs løypa i dag, Petter. Hva tenker du om det? Nei, det er jo... Gikk jo litt et sånt typisk løp som Stig Rune gjorde når han var aktiv. Når han åpner hardt og forsvinner. Og det gjør jeg i dag, så målet var jo åpen hardt og øke underveis, men... stedet ble det Stig Rune-progresjon, som vi kaller det oppe i Trøndelaget, da betyr det at det går feil vei, så... Ja, det var vel... Han heia på seg selv på en måte, og det... Det bør han være stolt av. Faen altså! Du er dårlig!